gjør de det da? Så ut som de flytta det skiltet der. Jeg har ikke fått bekreftet det enda her, men... Ja, det er faktisk treneren. Ja, treneren bestemmer at han skal ned på farta. Det er offensivt. Da må han opp hillsize. 95% av hillsize, ja. 134,5 meter. Skal det bli Ryoyu Kobayashi som tar sin andre strake? Er litt rufsete ferd nedover. Og vinnøyde! Oi, oi, oi! Har du sett på lengde for Kobayashi? Når han først skal vinne to på rad, det er ikke rart at man får hjerteproblemer oppe på trenetribunen. Herre min hatt! For et svev av japaneren! Ja, hvor langt er det der da? To avsatser kortere er det. Det er tangering av bakkerekorden. Ryoyu Kobayashi vinner to straker enn. Han hadde aldri vunnet før. Nå har han vært på pallen tre av tre mulig. Har du sett? Ja, for en hopper Japan har fått fram her. Og for en vanvittig høyde han har nedover. Han må jo slippe seg ned til tangering av bakkerekord. Se her, ut i lufta. Litt ruskete, men så treffer han litt oppdrift og har med seg enormt med energi. Ligger rolig og fint i lufta. Ser at det her går himmelangt. Må slippe seg ned på 147,5 meter. Oi, oi, oi. For et hopp. Da skal han være tilgitt at han ikke setter noe telemarknedslag. Han tråkker til, altså. Ja, så offensiv. Står strak rett ut over siden sin. Ekstremt lent fremover. Da får han med seg hastighet og krafter rett ut i svevet. Og se på trener her. Ja, det blir ikke noe tysk seier denne gangen heller. Og det her med to avsatser lavere enn Andreas Vellinger. Det her var imponerende. Og stilkarakteren er på 2x16 og 1x17, men poengsummen er jo massive 310,4. Han er 22 poeng foran Andreas Vellinger. Han gjør